liker du forandringer? Ja, absolutt. Det er, jeg tror vi menneskene vi er skapt sånn at vi må hele tiden ha forandringer. Og det er egentlig litt rart å tenke på når vi egentlig skal finne en partner for livet. Ja. Det er, sånn sett burde jo ikke vi like forandring. Nei, du har rett. Men er du redd for forandringer, eller er du sånn som oppsøker litt? Jeg er midt opp i masse forandringer hele tiden. Både inni meg og i det ytre. Så det er ikke noe vits å oppsøke det, nei. Men jeg er ikke redd for dem heller. Hvordan var det å flytte fra Sovjetunionen? Husker du noe fra tida før du kom til Norge? Ja, altså vi var jo en familie som bodde i en veldig, veldig liten leilighet i Minsk. Det var jo ennå under Sovjet-tiden. Ja. Og vi måtte til og med dele leiligheten med en annen politimann-familie. Jeg tenkte jo at sånn var det. Det var jo sånn det skulle være, liksom. Så jeg ble jo vant til det meste, liksom. Alt ble tilrettelagt, og det var jo så veldig strengt. Foreldrene mine var jo veldig strenge mot meg, da. Så når jeg skulle øve, så skulle jeg øve, liksom. Og det var ofte en time, liksom, hver dag, ikke sant? Og for en femåring så er det sånn der veldig slitsomt. Men jeg tenkte at alle andre gjør det, ikke sant? Det er jo sånn når du er liten, ikke sant? Hvis foreldrene dine løper rundt i kengurudrakter rundt i hagen, så tenker du at alle andre gjør det. Mm. Men var ikke du selv som bestemte at du skulle spille, da? Nei. Jeg hadde veldig lyst. Jeg lyst til å prøve, men så skjønte jeg etter hvert at det var en felle. Det var jo dritkjedelig. Men jeg er veldig glad for at de ikke slutta å tvinge meg. Men de gjorde det med kjærlighet, da. Det finnes nok langt strengere foreldre, tenker jeg. Ja, vil du si til foreldre da at liksom, jo, hvis det skjer at ungene har litt talent, press dem? Eller skal jeg få gjøre som jeg vil? Jeg tror at for å se talentet i et barn, så må man først presse dem bittelitt for å få fram noe, og så ser man om man har talent eller ikke. Det som er problemet er at med fiolin så tar det 4-5 år egentlig før du det hele tatt ser om noen har talent. Det kan hende at det er noen som er kjempe... Vi har noe som heter Suzuki-skolen, har du hørt om det? Suzuki-skolen er, det er noe faktisk veldig, veldig norskt, faktisk. Det er veldig mange som omfavner den metoden. At læreren står og spiller, så skal elevene bare gjenta akkurat etter læreren. Og du begynner jo bare med å ta opp fiolinen, og så gjør elevene det, ikke sant? Men da skreddersyr man ikke, da, for folk. Da er det sånn at det er en stor gruppe. Hva er det vi snakker om nå igjen? Suzuki-skolen. Ja, Suzuki-skolen. Mens det jeg hadde, da, det var jo helt at folk skreddersydde akkurat til meg. På Suzuki-skolen er det ganske mange som med en gang utmerker seg. Men når de skal inn i dybden om 3-4 år, da er det veldig vanskelig, fordi ja, de har gjort alt veldig fort, og de er veldig flinke med det, men de gjorde alt feil, så da må man bruke liksom de neste 4 årene på å faktisk gjøre om alle feilene. Mens jeg begynte veldig sakte, men sikkert, så man visste ikke om jeg var noe flink før etter 3-4 år. Men hvorfor begynte du å spille? Det var jo fordi pappa også spilte. Så han ville at du skulle spille? Ja. Men jeg tror nok de fant ut at jeg var musikalsk, da. Jeg tror jeg lagde min første sang da jeg var 3 år. Jeg skrev den ikke ned, da, men jeg sang den inn på sånn tape. Jeg tror jeg har den ennå et sted hjemme. Vil du si at de første 5-6 årene av livet ditt var en lykkelig tid? Ja. Men vi ser alltid tilbake og tenker at åh, det var fine tider, det. Kunsten er jo egentlig å kose seg med nåtiden som om det var fortid. Og det prøver jeg å gjøre hele tiden. Jeg vil si at hele livet mitt har jeg vært lykkelig, uten å vite det. Så det er veldig viktig å liksom bare si til seg selv at
Ok, du klar over hvor heldig du akkurat nå? Du klar over hvor god den maten her var? Du klar over hvor mye du kommer til å savne den sydenferien her? Det veldig typisk, liksom, hvis man vant til å dra på sydenferier hvert år, så tenker man alltid, når man drar til et nytt sted, så tenker man, nei, det var så mye kulere i fjor da. Og så, om noen år, så tenker man tilbake på akkurat det stedet og tenker, ja, det var kult. Men tror du at du hadde gjort det samme hvis du hadde den oppveksten som du hadde i Sovjet? Hvis du hadde vært Nei, like det er jo såpass så beherska mange som du? faktorer som spiller inn i livet. Jeg tror at en bitte liten forandring i barndommen kunne ha forandra hele livet mitt. Og heldigvis så skjedde ikke den forandringen. Hvordan reagerte du da du hørte at du skulle flytte til Norge, da? Nei, jeg ble med mamma på et tog, jeg. Så plutselig så var jeg omgitt av vakre fjell og sånn. Jeg kjempefornøyd, jeg. Jeg visste jo ikke at det skulle skje en stor forandring i livet ditt. Jeg gleder meg til å besøke pappa. Jeg trodde bare vi skulle besøke han, jeg. Fordi han kom jo egentlig hit ulovlig, han. Og for Norge var det ikke noe big deal, men for Hviterussland, for KGB der, de lette jo etter han overalt i Norge. Det var en rik familie som gjemte han. Og nå hadde det jo ikke vært noe problem, men da var det skikkelig, skikkelig drama da, i Hviterussland. Jeg vet ikke hva som hadde skjedd med han hvis de hadde funnet han. Så jeg er veldig glad for at han var så modig, altså. Så i 2-3 år, da jeg var bitte liten, så bodde han i Norge og sparte opp penger til at mamma og jeg skulle komme. Så jeg er jo evig takknemlig for han, for det han har gjort. Hva er det første du husker fra Norge, da? Nei, det første jeg husker er en limousin, faktisk. Limousin? Ja, det var en av kompisene til pappa i Norge. Han fikk jo venner med en gang, vet du. Han er jo så sosial. Så han fikk gode kontakter med en gang, og det var noe som fiksa en limousin til oss, da. Jeg skjønte jo ikke det. Jeg ble jo bare kvalm i den svære, lange pølsa, liksom. Tenkte, hvorfor kunne vi ikke kjøre vanlig bil? Men det var litt stas da, når jeg tenker tilbake til det. Og det var så kult å kjøre båt, og det sånn hadde vi jo ikke i Hviterussland. Båt til Nesodden. Men så kom det her Melodi Grand Prix. Ja, det var jo noen år etterpå, ja. En god del år etterpå, men da forandrer livet seg enda. Da snudde det seg i hvert fall. Ja. Hvordan var Vet det? du hva, for å være ærlig, jeg ser ikke på Grand Prix som noe som forandret livet mitt noe vanvittig, egentlig. Nei. Jeg har alltid liksom vært midtpunktet. Jeg er jo enebarn, og jeg har alltid spilt foran mange mennesker. Og det eneste er at Melodi Grand Prix, det forandra livet til veldig mange rundt meg, da. Enten de ville eller ikke sant? På både godt og vondt. Noen husmødre fikk en illusjon om at det fantes en god svigersønn der ute. Noen guttegjenger fikk et påskudd til å ha noen å mobbe, liksom, så lenge de ikke trengte å se han inn i øynene mens de gjorde det. Så noen ungpiker fikk et nytt idol. Musikere ble litt misunnelige, andre musikere begynte å invitere meg til å spille med dem. Det er det som er gøy, å forandre andre folks liv. Men Særlig hvis det mange, er positivt. ja, men de fleste vil vel tro at livet ditt ble totalt forandra, men nå sier jo du nei. Ja, fordi jeg tenker mye mer på hva som skjer inni meg, enn hva som omgir meg. Jeg skal ikke gå for dypt inn i det, men selvfølgelig, det er jo mange flere hendelser som skjedde i 2009 enn i 2008 for meg. Det er jo den samme gjestfriheten som jeg alltid har opplevd, hvor enn jeg ikke har kommet. Jeg bare liker å kommunisere med mennesker, da. Og selvfølgelig, Grand Prix ga meg jo en gedigen sjanse til å liksom sprenge kommunikasjonsskalaen og bare bli kjent med hundrevis av folk hver dag. Men selvfølgelig, jeg har jo opplevd så mye siden Grand Prix. Så man kan Det er jo å bli urettferdig å ikke si at det har forandra livet mitt. Selvfølgelig har det det, men det har ikke forandra meg som person.
Har du andre drømmer for fremtiden i dag enn du hadde før Grand Prix da? Ja, altså den største drømmen er oppfylt. Ja. Jeg tror det mange som har lyst til å bli kjent, først og fremst. Og det mange som har skjønt at alt som skal til er egentlig å bare løpe naken på Karl Johan og ta det på YouTube, så man kjent. Mm. Men jeg gjorde den harde veien da. Jeg øvde 4 timer hver dag mens de andre barna lekte. Jeg interesserte meg for mange ting, mens mange andre var veldig opptatt av å si sin mening og gjøre seg selv forstått, så prøvde jeg i ungdomstida å lytte til andre og sjekke hva var det egentlig folk ønsket der ute i verden. Hva er det folk trengte? Trengte folk lidenskap, kjærlighet, litt hat, kanskje litt hevn? Hva er det som liksom driver folk? Rett før Grand Prix så hadde jeg en desperat drøm eller ønske om å liksom komme over denne stakkars jenta da, som jeg liksom hele tiden sendte brev til og var helt på knærne for da, og egentlig aldri turte å si at jeg angra før det var for sent, ikke sant? Så etter 4-5 år så måtte jeg bare få det ut av hodet, og da skrev jeg den sangen om henne som egentlig ikke var den første. Jeg vant jo også kjempesjansen med en sang om hun, den samme dama. Ja. Men jeg måtte liksom, jeg følte for å bagatellisere det da. Du hører jo på teksten i Fairytale at det liksom bare sånn, ja, sånn var noe det på en måte. Jeg ville ikke liksom skrive en sang om at hun er en gudinne og alt det der. Jeg ville bare fortelle om livet slik det er da. At ja, for noen år siden så hadde jeg en kjæreste, og vi var jo på en måte forelsket, og ok da, jeg var dritforelsket, og vi var verdens beste venner, og det var da, men så er det likevel sant. jeg prøvde liksom å lage den mest banale, mest enkle, mest geniale teksten som finnes. Jeg håper jeg fikk til det da. Det er jo mange som misforstår, det er jo mange som, siden de ikke klarer å skrive sånn tekst, så er det jo mange som sier at nei, tekst, det er jeg ikke så god til å skrive. Men jeg vant jo, og jeg vant jo på grunn av historien. Jeg kunne aldri være så åpen på scenen hvis jeg ikke hadde en god tekst å synge. Men det her må jo ha vært en tøff periode for deg da. Ja, det... kjærlighetssorg, rett og slett. Ja, kjærlighetssorg i 5 år, det er jo ganske absurd egentlig. Og alle andre venner rundt meg, de kom jo over sine kjærester liksom, de gikk videre. Men jeg klarer liksom ikke å gi opp et menneske da. Men det er først når både hun ble forlovet og jeg skrev en sang som gjorde at jeg vant Grand Prix, da følte jeg liksom at da var det en sånn god sirkel i det da, at da ble det, og da fikk jeg endelig ro i sjela. Men det var det som skulle til da, for meg. Det var jo egentlig en trist situasjon som på en måte var snudd gjennom positivt. Ja, og det er jo et godt budskap på i seg selv, at, og det har jeg sagt flere ganger. Jeg har brukt Fairytale som et eksempel på at man alltid kan gjøre noe godt ut av noe som er vondt. Du er ferdig med den, hva tror du? Ja. Men jeg er aldri ferdig med å gjøre meg forstått og prøve å forstå en annen jente. Det egentlig så tar det jo en livstid bare å forstå en jente. Ja. Så det er jo egentlig helt idiotisk at man får lyst til å løpe fra den ene til den andre. Ja. Det er egentlig veldig feil. en Guds drøm er jo veldig ofte det der med å nedlegge masse jenter og sånn. Samtidig som at min største drøm er å ha en jente som jeg kan se tilbake på mesteparten av livet mitt med. At når jeg er 70 år, at jeg ikke trenger å samle 40 damer rundt et bord for å mimre om livet mitt, liksom. Jeg har veldig lyst til å liksom ha den ene følgesvennen. Men de to drømmene, de krasjer jo noe så sinnssykt. Det er det, man kan ikke både ha det ene og det andre livet. Så, og det gjør meg helt gal. Det er veldig vanskelig. Så det er nok ikke overraskende for folk å si at det er kjærligheten for meg som styrer drømmene. Men selvfølgelig så er det jo noe som heter karriere også da.
Og jeg tenker jo ikke bare på meg. Det som er litt deilig å vite er at uansett hvordan det går med meg på kjærlighetsfronten, sånn, så har jeg et liv som er fullverdig, og et liv som betyr også noe for kanskje andre mennesker. Og da er det greit å tenke på karrieren min, og tenke hva er det jeg kan tilføre. Det er sånn... Det er jo fint å være med i programmer som Skal vi danse og sånn, men det er jo kun for min del, ikke sant? Jeg har jo lyst til å lage prosjektet selv, og også invitere andre artister til å være med meg for å for å nå til en ny gruppe da, nå fram til en ny målgruppe, eller gjøre en sjanger litt mer kjent, for eksempel. Og som klassisk musikk da, jeg spiller jo klassisk fiolin, og det er veldig vanskelig å få folk til å høre på klassisk musikk. Og det er bare tull det folk sier om at jeg har hjulpet klassisk musikk med Fairytale, fordi det har jeg ikke. Greit at det er mange gutter som har startet å spille fiolin etter at jeg har vært med i Grand Prix, men de vil jo bare spille Fairytale. De synes jo fremdeles at klassisk musikk er gør og kjedelig. Og det er et problem. Jeg tror at for å nå fram, jeg tror at for å få folk til å like klassisk musikk, klassisk fiolin liksom, så hjelper det ikke å spille blanding av pop og klassisk. Det hjelper ikke å ha piggsveis og spille klassisk fiolin. Man må rett og slett gjøre det sånn som det er ment. Komme med sånn pingvindrakt og spille klassisk, men så må man gjøre det så drita bra at kidsa liker det. Så det er bare en måte å få folk til å like en sjanger på, og det er å vise den sjangeren og ikke være redd for at kristenpop er kristenpop. Man trenger ikke å prøve å si at man i tillegg er dritkul og selger og sånn. Altså, man trenger ikke å forsvare sjangeren sin. Man må bare være veldig stolt av den, og så tror jeg at publikum kommer etter hvert. Du er jo på mange måter litt annerledes enn mange ungdommer, synes du er, da? Ja. For først er det veldig koselig at du enda kaller meg ungdom, det er jo veldig bra. Ja, du er jo ung gutt. Ja, bra. Men føler du at du har skjært deg ut opp gjennom oppveksten, at du har vært litt annerledes? Ja, altså... Både positivt og negativt, både på godt og vondt, så har jeg vært annerledes enn andre. Blant annet har jeg vært veldig oppmerksomhetskrevende. Og det er jo ikke populært i Norge i det hele tatt. For det burde ikke være populært noen andre steder heller, fordi det er for mye oppmerksomhet kan skade deg. Og heldigvis så hadde jeg både familie og en hel klassegjeng, altså, hva heter det, skoleklasse, ja. som dro meg ned på bakken igjen, ikke sant? Da jeg var litt for høy på pæra. Og det er jeg veldig glad for, fordi jeg tror ikke jeg hadde gjort meg som skikkelig primadonna, liksom. Det holder at jeg er slik jeg er. Og her er et spørsmål som jeg regner med folk tror at de vet svaret på, men jeg stiller likevel. Så hva du sier. Hva er den lykkeligste dagen i livet ditt så langt? Ja, jeg skulle veldig gjerne hatt et finurlig svar her også. Jeg vet at det finnes mange, mange lykkelige dager. Men jeg tror nok at... den dagen jeg skjønte at jeg vant. Jeg husker ikke når det var. Men jeg tror det var... faktisk på det minst luksusstedet liksom, som fantes. Det var en eller annen robåt som frakta meg til en festival i Norge i fjor. Og der og da liksom, av alle ting, da gikk det opp for meg at wow, jeg har vunnet verdens største musikkonkurranse liksom. Ja, det var ikke på et privat fly, eller det var... Nei, og det var ikke når det skjedde? Nei. Men hvordan var den her da, når du plutselig... Nei, da var jeg på jobb. Da var jeg på jobb, selv om jeg ikke fikk betalt, men jeg var jo på jobb den 16. mai. Så selv da jeg vant, så var det...
da jeg visste at den som vant, den måtte skrike og vræle og være kjempeglad og hoppe rundt. Og, og jeg var jo glad, men det var jo, jeg var jo egentlig i femte gir, og så måtte jeg selv skru på sjette giret. Jeg ville ikke skuffe folk, liksom. Det var et TV-show. Men hvordan føltes det den der sommerdagen når du satt i båten og plutselig... Hva slags følelse det? Nei, da var det liksom... Da følte jeg at... det er nesten som å bli pappa, på en måte. Ja, vel? Ja, fordi da... Og det vet du noe om? Nei, jeg kan tenke meg at det er det nærmeste jeg har kommet da, å bli pappa. Og det å føle på kroppen at jeg har vunnet Grand Prix, fordi da... Da var det plutselig noe som skiftet fokus i livet mitt. Da skiftet jeg fra å drømme om å realisere meg selv og vise hva jeg var god for, til å begynne å tenke på at nå har jeg blitt voksen, og nå kan jeg begynne å dra fram andre talenter. Da. Alt skjedde på den båtturen. Jeg begynte å planlegge livet mitt, og begynte å tenke, det var liksom mitt liv nummer to. Sånn begynte jeg. Det var sol, og jeg halvsov hele tiden og tenkte at oi, nå skal jeg begynne å... det første jeg gjorde var jo å vise det store talentet som er Didrik Solli Tangen til Per. Altså Per Sundnes. Fordi jeg var jo helt overbevist om at Didrik kom til å vinne neste år. Og det gjorde han jo. Så jeg vet, og vi begge er opera-elskere, og så jeg allerede da på den båtturen så gleder jeg meg til å vise Didrik fram da, til Per Sundnes. Og på juleturnéen min så var det veldig viktig å dra fram unge gjesteartister på hvert lokale sted. Så jeg har begynt, jeg er jo godt i gang allerede, og tenke på andre enn meg nå da. Men så skjønner jeg at jeg også er et produkt, og det er jeg helt komfortabel med. Så jeg må fremdeles av og til komme med noen overskrifter om jenter og sånn, sånn at husmødrene kan få noe å riste på hodet og tenke, ja, det er han Rybak, og at guttegjengene kan igjen få noen å mobbe. Og så, altså, man må holde verden i gang, på en måte. Hvis du skulle ha vært en annen, hvem ville du ha vært da? Du skulle ha byttet med noen, og du får lov til å velge hvem som helst. Ja, hvis jeg skulle hatt en annens liv da, ja, så vil man jo da enten være noen som er alt det du er, pluss litt sånn oppgradert. Bare for, hvis jeg liksom... hvis jeg gleder meg til å liksom bli enda mer populær da, så kan jeg jo kjapt finne ut hvordan det er, liksom, ved å være Jude Law for eksempel. Eller jeg kan ønske meg å være noe som er helt motsatt av meg, en skomaker eller noe sånt, som har levd et helt rolig liv hele livet og hatt den samme kjæresten fra han var 15 år. Og hvem det? Jeg vet ikke, jeg vel. Jeg vet ikke, kanskje en skomaker-versjon av Jude Law da. Kanskje en skomaker med utseende til Jude Law. Det er veldig greit. Har du... Jeg er generelt glad i Jude Law, jeg tror. Jeg tror det er det. Ja. Hva synes du er ditt beste valg da? Det beste valget du har gjort i livet? Hvis du tenker tilbake deg som det valget var. Yes, der. Ja. Det beste valget jeg har gjort var... og bestemme once and for all at jeg skal være min egen herre når det kommer til karrieren. At jeg ikke trenger noe... at ikke jeg trenger å jobbe for et management, men at heller jeg kan ansette en manager som jobber for meg og ivareta mine interesser. Jeg tror at Norge er ikke et land som egner seg for sånne agenturer. Det er mye lettere å være artist og vite hva en selv skal, og så ansette folk rundt seg. Jeg tror at jeg hadde tjent mye mer. Det eneste jeg angrer på var at jeg enten hadde hatt et management fra utlandet,
eller vært litt strengere mot det, mot de jeg hadde da. Fordi fordi man har all, man tror alltid at man er slem hvis man er streng mot noen. Men det, man skal ikke forveksle det med å være rettferdig. Og jeg vil liksom jeg vil anbefale alle artister å passe godt på hvordan hvordan kontrakt de skriver under på. Så når jeg ser på X-Faktor liksom at vinneren av X-Faktor får en kontrakt som man skal skrive under på bare, da tenker jeg oi ja, da skal ikke jeg inn i X-Faktor liksom. Men man må bare passe på hvem, og så er det veldig viktig å å håndhilse på den som har lyst til å ha en avtale med deg. Det er veldig, i ditt tilfelle var det litt annerledes fordi jeg kjente ut til deg. men ellers altså, faktisk til og med når det gjelder enkelte intervjuer, så vil jeg bare møte folk før jeg sier ja, men da tar vi et intervju da. For det kan hende at jeg ikke klikker i det hele tatt med personen. Og når det gjelder et to års langt samarbeid, selvfølgelig skal man først bli kjent med noen før man skriver under på noe som helst. Er du veldig forsiktig? Jeg er forsiktig med mine valg, men jeg er ikke så forsiktig med å være informativ og være ærlig. Jeg synes det er veldig, veldig viktig for at folk skal få et godt liv sammen med hverandre. Enten det gjelder karriere eller kjærlighet eller hva som helst, daglig liv, så må man være veldig klar på sine ting. Jeg tror at folk i Norge særlig, de er veldig glad i å overromantisere alt ved å være mystisk og snakke minst mulig og håpe på at man har den der telepatien da. Og så sier plutselig jenta etter 3 måneder ikke sant, at ja, men så du ikke at jeg var helt nedfor? Jo, men jeg spurte hva det var, og jeg spurte deg 10 ganger, og du sa nei, ingenting. Skjønner jeg med det? Altså, vi bør være informative. Det er også mange i bransjen, ikke sant, som regner med at artistene vet at. man bør alltid informere alle om alt. Man må ikke være redd for å være alt for hverdagslig. Det blir man ikke. Problemene oppstår når man ikke har vært informativ nok da, når man ikke har sagt hele tiden hva det er man tenker og føler og forventer, ikke minst. Det er ingen som kan, jeg har ikke rett til å bli sur på deg i etterkant hvis jeg ikke har sagt først hva jeg ønsker, ikke sant? Jeg kan ikke regne med at du leser mine tanker. Nei, det og det er mange, det er, særlig i Norge så tror jeg det er mange som håper og tror at det finnes mange tankelesere. Ja, men man må faktisk gjøre seg selv forstått og prøve å forstå andre. Men Alexander, hva ville du gjort annerledes om du kunne ha skrudd tida tilbake? Hvis du har vært mulig? Ja, det var det. Hvor ville du ha vært rettet opp eller gjort noe annerledes? Nei, det har jeg ikke noe svar på. Beklager. Jeg synes at alt har vært så riktig i livet mitt. Og jeg liker jo ikke alle skjebne. Nei. Men etterpåklokskap, det er et veldig fint, det er så langt ord at jeg ikke klarer å si det engang. Etterpåklokskap. Det er et veldig fint ord. At man alltid finner en eller annen rebus når man ser tilbake i tid da, og at man tenker, ah, selvfølgelig hadde jeg det vondt den dagen, fordi det ledet jo frem til det, og nå har jeg jo det mye bedre. Så det er ingenting jeg angrer på, men noen ganger angrer jeg på at jeg ikke fulgte godt med da jeg hadde det vondt, fordi hadde jeg gjort det, så hadde jeg skjønt hvorfor jeg har det godt nå. På en måte, skjønner jeg hva jeg mener. Hva er du mest redd for da? Er du redd for noe i hele tatt? Ja, jeg er redd for å ikke ha en rød tråd i livet mitt. Jeg er redd for å ikke ha nok nære venner. Eller man kan heller si at jeg passer på å pleie de venner jeg har da. Jeg har funnet ut at man kan ikke leve mange forskjellige liv samtidig.
Det er veldig typisk å skille folk i to deler, da. Men det, jeg vil si at det finnes de som liker å leve i nuet og ikke tenke på fremtiden helt tatt. Og så er det de som er veldig fremtidsbevisste og legger følelsene til side for å ha et fullverdig liv, og for å ha et liv som andre fra utsiden kan si at ja, nei, dette er riktig, det er bra gjort av han, ikke sant? Og jeg aner ennå ikke hvilke av de livene jeg lever. Men jeg vil jo si som menneske, så vil jeg si at nei, som medmenneske med det, så vil jeg si at det å leve litt i framtiden også, det er nok det beste. For det å leve i nuet, det er jo da, det er veldig egoistisk da. Det er bare å passe på at du har det bra hele tiden. Bli forelska, og straks du ikke er forelska, så det er å leve i nuet. Jeg vil nok heller leve bitte litt i framtida også. Hva er det aller viktigste i livet ditt da? Nå for tida? Ja. Ja, det viktigste i livet mitt. Er det pengene dine? Er det karrieren din? Er det familie? Hva er pengene viktig? Nei, det viktigste for meg akkurat nå er å sette alt i perspektiv. Og føle at jeg ikke er et dyr, men et menneske. Og sette pris på de små følelsene som dyrene aldri klarer å kjenne. De blir jo bare, altså sånn som hund, det er et veldig godt eksempel. En hund blir jo først lei seg når den er veldig lei seg, og glad når den er veldig glad. Ellers så er den bare veldig tom og løper rundt. Vi er jo glad i hunder, absolutt. Men de er veldig tomme inni seg når de ikke er enten dritglad eller veldig lei seg. Mens jeg er jo menneske, da. Og nyter de små, bitte små gode følelsene som kommer bare man leter etter dem. Når man spiser en god brødskive, når man ser en fin film. Og ikke drive hele tida. Det er veldig typisk russisk av meg å være veldig veldig emosjonell, og alt skal være liksom sånn der, på grensen til italiensk liksom. men jeg har valgt heller å leve veldig oppmerksomt, og være oppmerksom på de veldig små nyansene, på de små følelsene. Ja, så jeg lever i nuet, men på en veldig smart måte, om jeg får lov til å si det. Jeg har lyst til å sette pris på de øyeblikkene jeg har, men jeg lever ikke i nuet i sånn måte at jeg hele tiden bare tenker på hva vil jeg nå. Typisk sånn, nei, nå vil jeg ikke arbeide, for nå lever jeg i nuet, og nå har jeg lyst til å sole meg. Det er å leve i nuet, sånn som man, slik man praktiserer det vanligvis. Men man burde heller leve i nuet på den måten at man jobber hardt for å finne en god ting ved hver situasjon da. Tror du det er noe liv etter det her da? Liv etter? Etter det, tror du det er noe liv etter dette livet? Ja, det er jo Det tror du er slutt. Det må jo være noen som fortsetter å leve etter at jeg er død. Jo, det tror jeg også, men absolutt, liv etter døden. Hva tror du skjer med deg da? Tror du det skjer noe mer, eller tror du det er slutt når det Jeg tror jo at at de følelsene jeg har, det er veldig vanskelig å skjønne at det er noen nerver liksom, som spiller i kroppen min. Det føles som det er noe annet også. Og vi sier jo hele tiden at det er her, ikke sant, ved hjertet. Og det er jo der det føles når det gjør vondt, eller når man er veldig glad. Når man er glad, så er man over hele kroppen. Men når det gjør vondt, så er det jo her da. Så jeg vil tro at det er et eller annet her som forsvinner opp. Eller ned, hvem vet. Men det er vanskelig å si det, altså. Det er vanskelig å si om det er himmel eller helvete eller hva det er. Men hva vil du bli huska for da? Eller så? Åja. Nei, det er ikke så viktig. Altså, det er ikke så viktig for meg å bli husket. Og jeg håper egentlig at jeg opptar minst plass hos folk som egentlig ikke er mine nærmeste. Nå så er jeg veldig glad for det. Altså,
jeg er jo underholdning. Jeg skal underholde folk og elsker å gjøre det. Så selvfølgelig, jo større publikum jeg har, jo bedre. Men sånn rent utover det, om 100 år. Ja, vi ville jo at folk skulle ha sagt, ja, han Alexander, han var... Jeg vet ikke, jeg føler ikke... En stor artist eller en snill mann? Eller... hadde jeg vært forsker, eller hadde jeg vært filosof, så tror jeg nok jeg hadde ønsket at folk ville snakke om meg om 200 år. Men jeg føler at jeg er bare en dritbra entertainer akkurat nå. Synes du at folk skal gå etter drømmene sine? Å ja, absolutt. Små og store drømmer. Alle må jobbe for å realisere det de liker da. Og jeg er egentlig ikke noe for at man skal jobbe hele livet heller da. Når jeg sier jobbe med å realisere, så mener jeg jo at man skal høre på følelsene sine og realisere liksom de prosjektene som går ut ifra noe godt i kroppen din da. Altså ikke bare som noen har sagt at å, dette bør du gjøre, dette passer du til, og så skjønner man ikke helt hvorfor, og så gjør man det. Jeg synes at det er alltid følelser som bør aktivere handlingene. Det er jo, jeg er veldig fan av Arne Næss og har lest mye av han. Og jeg ble veldig glad da han begynte å fokusere på følelseslivet. Og han sier jo at det er veldig urettferdig hva mennesket blir husket som. Det er sånn som jeg blir også frustrert akkurat sånn som han når folk sier sånn, ja, det ble jo aldri noe av han da. Ikke sant? Det er, for eksempel, det er noen som kanskje hadde veldig grønne fingre, for eksempel. Eller var noen som kanskje var en veldig god hundepasser, som var veldig god med hunder, og elsket det, og hadde kanskje det mest lykkelige livet ever, fordi han likte hunder, og hundene elsket han. Men så ble han aldri noen kjent businessmann, og tjente aldri de milliardene man skal tjene nå for tiden. Og da, liksom, da er det så lett å avfeie en sånn person da, og si at det ble ikke noe av han. Men kanskje akkurat han var den best lykkelige personen ever. Hvem vet? Så det er liksom først i begravelsene at man får høre alt det man har vært. Og det er jo egentlig alt for sent. Så jeg skrev en til bursdagsgave til en jente jeg er veldig glad i. Så jeg skrev en nekrolog jeg for henne. En nekrolog? Ja, selv om det er 60-70 år til hun ikke lever lenger. Så bare fordi jeg tenkte liksom jeg skulle skrive alt det gode ved henne da. Sånn at hun fikk vite hva jeg kom til å skrive på graven henne som om 80 år. Men det er jo mange som venter for lang med å si det man mener om folk. Ja, absolutt. Noen ganger bør man vente med å si noe hvis man ikke mener noe godt. Men ja, man venter litt for lenge veldig ofte med å rose en annen person. Og si hvor glad man er i en annen. Det er særlig... Jeg kjemper for de små følelsene, for å være rolig, for å være avbalansert. Fordi jeg må kjempe for det, fordi jeg har jo veldig ungt blod inni meg ennå. Jeg har lyst til å plutselig ha en vill forelskelse, ikke sant? Og plutselig gjøre noe helt annet, plutselig bli jurist, plutselig droppe alt som jeg fyller inn. Men jeg må bare holde meg i trøya og tenke at vær glad for det du har nå, for Guds skyld. Men kunne du ha gjort noe helt annet? Har du tørst av det og snudd helt om på livet ditt? Nei, det er ikke noe tørre. Det er bare om å handle bare om å være dum nok. Og prøve å gjøre noe helt annet. Det er mange som tenker på at vi skal ha gjort det og det, men så tørrer de egentlig ikke. Blir det ikke noe av det? Nei, det er ikke noe om å tørre. Altså, det letteste som finnes er å bare droppe studiene og droppe legestudiene og begynne å spille fotball. Og følge drømmene sine. Det er sånn som du blir gode filmer av, men i virkeligheten funker det ikke. Nei, men det er jo mange ungdommer som tenker sånn. Ja, og de, dem,
Den blir det ikke noe av, som vi liker å si. De får det veldig vanskelig med karrieren sin. Men til gjengjeld så kanskje det funker for dem, fordi kanskje da får de realisert, i hvert fall for en kort stund, så får de realisert sine ønsker da. Men, så det finnes ikke noe fasit der. Men jeg ville vært veldig forsiktig med å hoppe fra en ting til en annen. Derimot så liker jeg jo absolutt å leke meg innen det yrket jeg har da. Og jeg har et veldig bredt yrke. Når jeg først er musiker og entertainer og sånn, så har jeg mulighet til å samarbeide med hvem jeg vil. Så lenge de... Vi samarbeider med deg. Ja, det er vanskelig å smile. Jeg har bitt meg inn i kinnet. Jeg har jo nå på litt over et år så har jeg jo laget 8 forskjellige musikkvideoer med helt forskjellige innfallsvinkler. Jeg har arbeidet med rappere, med forskjellige dansere. Det er legenden min da, altså min helt fra Russland, Jagudin heter han. Han er verdensmester i kunstløp mange år på rad. Han ville jo danse til Fairy Tale. Det var veldig kult for meg. Jeg har møtt Andrew Lloyd Webber, og han ville ha meg med på en musical i London. Da sa managementet nei da. Uten at jeg visste det. Men det er i hvert fall, det er interesse. Og jeg har vært med på noen rappesanger med Wyclef Jean. Der man får liksom gjort så mye forskjellig da. Så du trenger ikke å bli rik og berømt? Nei, og man trenger ikke nødvendigvis skifte yrke heller for å bli rik på opplevelser. Man kan gjerne Det er sikkert vanskelig for oss å si, fordi vi har jo yrke som gjør at vi kan gjøre hva som helst. Men jeg bare tenker på de stakkars studentene som har jobbet i 4-5 år med ett fag. Og så er det bare en ting som er litt for vanskelig, og da gir de opp og begynner på noe helt annet. Da skal det godt la seg gjøre å få en god karriere, altså. Er du flink til å takle en motgang? Ja. Absolutt. Det er veldig ofte at jeg søker motgang, liksom. Ja. For å ikke bli for innøvd, liksom. Ja. For å ikke bli for trygg, kan man si. Det er jo mange ungdommer som drømmer om å oppleve det du har opplevd, liksom å bli kjempepopulær og aldri snakke med deg og sånt. Ja, de oppnår ikke den drømmen ved å rakke ned på meg, i hvert fall. Nei, men på det, hvordan er det å være der? Er det som er lykke i livet? Det som er lykken i mitt liv er jo, det som var lykken i hvert fall, var jo å være på vei dit. Og kjenne den der, kjenne på nervene, kjenne på spenningen, ikke ane hvordan ting er. Det er derfor jeg aldri kommer til å melde meg på Grand Prix som artist lenger. Fordi hele morra med Grand Prix, det var jo å vite liksom, åja, inner så er det sånn at vi skal høre mer. Åja, ja, nå hørte jeg lyden der. Ok, skal vi ha dem på scenen? Kult. Hva er det som vises bak meg der? Åja, der skal dere vise meg på den svære skjermen der, ikke sant? Det er det som er artig. Det er ikke gøy å komme som en artist og bare sånn, dere, jeg har vært med på dette her før. Greit, jeg tror vi gjør det på min måte denne gangen. Det er jo dritkjedelig. Men det er nye ting da, veien mot målet, nye ting, opplevelse. Ja, ja, ja.